I likhet med dronning Sonja, Michelle Obama og mange andre kule folk, så det noe vi I kunst glad I. Så det nordiske kunstnere, nordisk kunst og nordiske arbeidsplasser. Så hvordan ser alt dette ut når det møtes I skjønn harmoni I kanskje noe av det mest nordiske som finnes, nemlig Vestlandet? Du skal få bli med inn I fabrikken til Oleana Knitwear, like utenfor Bergen I Ytrane, hvor de har produsert tekstiler, kunsthåndverk og klær siden 1992. Hos Oleana Knitwear hvert plagg laget som et statement, designet og laget for ekte og lang levetid. Og derfor det også en stor glede å kunne presentere til alle som abonnerer på kunst.no hele 20% rabatt på deres strikkede plagg og home-serien. Både I butikk og på nett. Og mer om det I egen e-post. Vi går inn og ser på fabrikken.